Det er sånn man bruker en kondom, mine damer og herrer. Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg vil begynne å si tusen, tusen takk for 400 subscribers på YouTube. Jeg har satt et mål som var på 400, nå har jeg nådd den, men jeg hadde alle klart det uten dere. Så all klapp og tommel opp og hashtag og det går til dere. Jeg er ekstremt glad for å nå 400. Og det er bare en vei det går, det går oppover, og... Uten dere så hadde jeg ikke vært det jeg har vært nå. For dere støtter meg, dere... Ja, dere gjør egentlig at jeg har lyst til å bruke en del timer på å lage videoer til dere. Vi får jo besøk i dag, jeg og kjæresten får jo besøk, så det blir jo da å gjøre klart til det. Forhåpentligvis så får jeg i hvert fall filme noe. Akkurat nå så sitter jeg og tester spill, sånn er det. For dere som kanskje så på livestreamen i går, så dere hvilket spill det var. Og det er et ganske bra spill. Det første jeg skal gjøre, det er å dra opp til Truls for å hente kameraet mitt og kamerautstyret. For jeg skal da jobbe i morgen på et prosjekt. Jeg husker ikke helt hva vi skal filme, men jeg tror det skal være intervju eller en type musikkvideo. Og da tenkte jeg å dra til Truls for å hente kameraet, for jeg må jo ha kameraet. Så nå er jeg jo i gang igjen, som dere ser. Dere har sett veldig mye timelapse eller speed-up-video, grunnen at jeg går ut av det. Det er litt grunnen at jeg skal ha en sånn typ overgang, da. Jeg har hatt kanskje noen for mye overgang i det siste, men det er, hvis jeg har for mye overganger, så er det fordi jeg har for lite klipp, som dere vet det. Fordi jeg prøver å ligge på rundt 4-5 minutter, kanskje, nå. 6-7 minutter er kanskje for mye. Så jeg tenkte å ligge på rundt 4-5 minutter. Så nå kommer i hvert fall opp en speed-video. Der jeg egentlig går ut av døren, sånn jeg pleier å gjøre. Det er viktig å ha med... Unnskyld. Det er viktig å ha med Nimebot-en sin. Hvis ikke, så tar det tid å gå opp dit vi skal. Så ta en Nimebot-en, så går det mye kjappere. Så, vi ses ute! Da har jeg kommet ut. Nå glemte jeg så klart å ta og fokusere. Jeg er litt usikker hvor fokusen er, men, sånn er. Så vi får gjøre det vi alltid pleier å gjøre. Det er å starte opp Nimebot-en. Og så ferdig går det til Nydalen. Kommer en bil bak oss, skal vi... Nei, det var en taxi. Ja, det var en bil, men... Ja, skal vi se. Fikk jeg også noe på klokken min her. Jeg har en sånn smartklokke. Fikk jeg en melding, så jeg bare leser den og snart ferdig. Det er jeg som skal drive og lage en sånn manuskript, da. Da har vi kommet frem, så jeg er litt usikker om jeg filmer så mye der inne. Men det finner vi ut i neste klipp. Hvis ikke, så ser jeg bare klippet at jeg er ute igjen. Så la oss gå inn. Her jeg drar på campingvogna med familien. Det er deilig. Det fortjener du masse. Ai. Det ble synd at det ikke ble opptak i dag. Sånn skjer. Sånn skjer. Det er sånn man bruker en kondom, mine damer her. Ja, velkommen til oss, gutter. Tusen takk. Fin introduksjon. Jo, det må ha vært det beste utvalget av klipp fra kanalen min jeg har sett noen gang. Ja, Valde, hva gjør du? Jeg tror vi jobber med litt sånn banner og sånne ting, jeg. Åh, ny banner til? Til et lite Overwatch-prosjekt vi driver å jobbe med, som ikke har blitt lansert enda, men som blir det snart. Så det blir veldig spennende.
Ja, da det jo pause, og, eller det mattid, så jeg skal bare slappe av. Jeg litt usikker hvor lenge jeg kommer til å bli her, men jeg må jo hjem og gjøre klart til at gjestene kommer, og så skal jeg ta og få redigert noen video. Så jeg blir litt, bli her litt til, men jeg litt usikker når jeg drar da. Men hittil så har jeg sett på Truls redigere litt videoer. Det kommer jo veldig mye bra ut på hans kanal, som dere vet. Ja, nå skal jeg spise maten til Truls. Jeg er kjempesulten, jeg orker ikke å dra til butikken. Hva blir det da? Det blir Fjordland svinestek. Så jeg skylder Truls en Fjordland svinestek. Jeg har aldri smakt det her, men det er sikkert godt. Men det skal være lett å lage det. Jeg håper ikke at det er noe sånn kompliserte greier. Så vi begynner med å åpne esken. Her finner vi svinestek, surkål og poteter. Og faktisk litt saus også. Nei, tyttebær. Nei, det funker ikke. Kan ikke bruke sånn her da? Det funker det. Eller? Det er kanskje ikke helt. Og nå renner det ut her. Eller skal man kanskje varme det her? Det skal du ikke varme, nei. Så det skal ikke varme det. Det er tyttebær, det skal ikke varmes det. Sånn der og sånn. Men da har vi lagt høl i posen, slenger den inn. Så det skal ikke være så vanskelig. 1, 2, 3, 4 minutter. Enkelt som det der, så skal maten være ferdig om 4 minutter. Så fort gikk det. Du får ta sånn kamertrykk, så bare knipse så maten ferdig. Maten er ferdig, det har gått 4 minutter. Dette er resultatet til Fjordlands svinestek. Så, da er jeg på vei hjem. Det kommer en bil bak oss, skal vi se, bare slipper den forbi. Sånn, ja. Oi, da kjørte vi på en stein. Så kommer det en bil der også, han kan bare slippe den forbi. Sånn. Det jeg skulle si, da er vi på vei. Vært en tur på Nordic Screens for å hente kamera, fordi jeg skal jo jobbe morgen med det. Jeg skal tilbake til Nordic Screen på mandag eller tirsdag, hvis jeg husker riktig. Da er jeg hjemme, og dagen er over. Jeg har jo vært en tur på Nordic Screens for å hente kamera. Så jeg håper dere likte den. Ta og like denne videoen hvis du gjorde det. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli med i gjengen av Skyvisioner. Så snakkes vi til neste video. Ha det bra!